Hei. Hei. Skulle hatt en klipp, ja. Ja, jeg var ledig med en gang. Ja, kjempebra. Ja. Jeg heter Ann-Karin Livre. Jeg er 28 år. Først så ville jeg egentlig bli stylist. Det fant jeg ut når jeg gikk på ungdomsskolen. Og med tiden så har jeg hørt det at de beste stylistene er ofte frisører. Så da begynte jeg på frisørutdannelsen. Styler du noe bakover, eller har du det mest fram? Nei, jeg pleier å ha det bakover. Ja. Jeg får gjort mange av de tingene en stylist får gjort. Fordi om ikke jeg bare jobber med det. Det er et veldig kreativt yrke. Jeg får sminka, jeg får ordnet hår, form og farge. Og jeg møter utrolig mange hyggelige mennesker. Det er ikke for stram nå. Neida, helt perfekt. Kjempefint. Egenskapene en frisør må ha, må være å være sosial. Har du noen store ferieplaner da, om sommeren? Vær glad i å jobbe med mennesker. Gi mye av seg selv. Være genuint opptatt av moter og trender. Følge med i tida. Man blir jo aldri utlært som frisør. Man må jo følge med og være på kurser. Man lærer jo noe nytt hele tiden. Det er det som gjør det så spennende også. Det du har nå er jo egentlig det siste nye. Frisørutdannelsen i Norge er 4 år totalt, uansett hvilken måte man velger å utdanne seg på. Den vanligste måten å utdanne seg som frisør er å gå 2 år på videregående, og 2 år som lærling etterpå. Det er jo mange unge som blir fort skolelei. Da har man muligheten til å ta bare grunnkurs, og så gå rett i lære. Hoppe over frisørlinja, rett og slett. Hvis du finner en bedrift som har lyst til å gå om på det og lære deg opp i salongen, da er det 3 års læretid med lærlingelønn ved siden av det grunnkursåret som man har. Det er en stor fordel å kunne engelsk, for det er jo, du får jo kunder i stolen som kan prate engelsk, og som ikke snakker norsk. Så det er viktig å kunne en del faguttrykk på engelsk, da. For det er jo ofte noe man ikke nødvendigvis tenker på i den engelsktalen man har til vanlig. Matte kan jo også være viktig i forhold til å veie opp på mengde, fargeblanding, sånne ting. Jeg synes det ble kjempefint, ja. Ja, så bra. Du er flink. Det er godt å høre. Mine tanker om fremtiden er først og fremst å jobbe her noen år, for jeg trives veldig godt. Så har jeg jo håp om å starte min egen salong etter hvert. Jeg tok en liten pause fra frisøryrket og tok fotoutdannelse. Så drømmen er å starte en frisørsalong med studio. Få kunden inn. La den bli ny, sminke, ordne hår, farge og klippe, og ta masse fine bilder. Det hadde vært veldig moro. Takk for meg. Supert!